Og vi gratulerer med dagen. Ja, det var rødt kort til Blindern spiller nummer 6, Alexander Hagerup. Ja, stillingen 5-1. Ja, Stian! Bra, Stian!
Så fikk vi fikse målforskjellen litt i dag. Det trenger vi, i hvert fall sånn som det ser ut. Så alt i alt, vi er glad for 3 poeng og en god målforskjell. Så i dag er trenerne fornøyde.